Land on the ground, land on the ground. Er wäre nice! Green, green, green. Alle bewahren Stark jetzt mal. Wir mieten vor Flagge, ja. Ein Padden. Achso, ist da. Flagge, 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 Flagge. Ja. Gerade nur Büsch. Nein, ich kann, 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 ich sitze kann. Büsch, Büsch, Büsch. Alle, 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 alle. Ah, er mulig. Vi spawner på store. Femte. Jeg er under han. En i huset utenfor spawnen, eller? Er det noe green? Noe som vet om det er noe venstre? Ja, det er en på pad, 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 pad. Jeg er på A-demo. Jeg springer videre. Jeg kommer opp på vår høyre side. To kommer heisen, ja. Vår høyre side. Flagge, flagge, flagge. Bra. Kom opp på heisen, kom opp på heisen. Venstre. Padden, padden, padden. Flagget går høyre. Vent. Åh, oh, four piece. Hjelp. Han spawner nå. Heispawn. Nei, jeg tror jeg der, tror jeg. Vi stønner. Go for it. De spawner nå. Han var to, gå ut høyre, to høyre, en venstre. Bra, tredje! Midten, midten! Det er bra, gutta. Vi burde hatt en 2-0 der, så vi kunne valgt draften. Herregud, det spons, ass! Faen! Det er venstre. På flagget, bak til Gedi, bak til opp foran det. Oi, bra valgte, herregud. Nei, det var en midten, og så en B-hus. Det kommer en til midten. Karsten. To midten. Jeg ble nøydet på midten, ja. En underground, en underground inn på flagget vårt nå. Flagget! Han løper underground. Nice. Safe. En til, faen. Han springer underground her nå. Han har en viss support. Push og spawn vår. Bra. En går på flagget. Flagget til. To underground. Nei, de supporter har sikkert to. Ikke derfor det. Nei. De går underground. Jeg vet ikke om han går opp. Han går opp. Det er fedt. Herlig. Fyre, Gadi, løp. Nice. Full. Nei! Faen, det er ingen. Gå, Tore. Spring. Er du lightweight? Nei, jeg skinner. Capture the flag. Jeg prøver å ta passen.
Det kommer to ned til høyre. Tre ned til høyre. Jeg tok en venstre. Spennet en green. Bra, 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 bra. Jeg er venstre, to venstre. Jeg har sprang midten, ikke midten. Jeg er venstre i andre der, på flagget. En A-demo, A-demo, A-demo. Ok, da hører jeg. Bort på flagget, bort på flagget, stopp han. Han går enda bra langt bak i posten nå. Han kommer ut nå, han kommer ut nå, han kommer ut nå. Nei, stopp ikke den, nevn A-demo, A-demo. Ta returen, ta flagget nå. Underground, underground, to stykker der. Tore, faen! Ny på flagget, ny på flagget, ny på flagget. En venstre, venstre, passe, Tore, kjem en venstre. Jeg vet. Tok venstre. En ny venstre, ny venstre. Nei, hva faen, nå kjem vi nå. Bra, Tore. Bare konsentrere deg, du må passe på Tore. Hold dere med Tore, hold dere med Tore. To stykker holdt seg med Tore nå. Hva gjør det, hva gjør det? Det viser ledelsen. Bare slik snik, bare langt i lommet, bare slik. Endelig gjør han og sånn. Jeg ble spottet. De er langt bak, de kommer ut. Jeg går opp nå, så blir du igjen. En går underground, en går på helipad nå. En går på helipad, en går underground. Greit. Jeg holder underground, Sture. Ja, de har en defender på flagget. Fuck. Bra for oss, det. En pusher. En kommer bak oss nå. Vet. Ikke bli aggressiv, gutta. Vi kan bare sitte her, så vinner vi. Men jeg tror, så plutselig har de flaks, og så klarer de å returne flagget, og så er det 1-1, men så har vi ikke sekunder til å snu det. Ok, jeg er så gyrann. Jeg er inne i venstre. Spawn! To høyre! Er du død? Da blir jeg gammel. Vent. Sjekk underground da. Sjekk underground, det er viktig. Ja, de ligger prone her underground. Jeg spinner for underground. Han står der, han venter, han sniker. Hva var pre-aim du, tror du? Bra. Kjapp. Nice. Recorder du, tror jeg? Tror du recorder du? Ja, jeg synes vi skal poste matchen her, for det var jævlig camping. Ja, men likevel. Nå er det 1 minutt igjen, vi har ikke vunnet på henne, 1 minutt igjen. Ja, du tok venstre, det er bra. En ny venstre, lomme. Han er elevator nå, han pusher oppover. En hundre. Push. Få den høyre. Jeg går ikke inn og bruker sammen, som må si. En venstre også. To bakke, tror jeg. Nå må vi skjerpe oss her, altså, fordi de klarer to hvis de vil. Vi har dobbelt på stål. Ja, vi tar. M4 er digga. Så åpne det du bruker, Gedi. Hva faen? M4 er sykt digg. Yeah, guys, you guys forfeit. Yeah, we forfeit. Yeah, you are painkiller.
Yeah, I know, I have painkiller on. Grow the f- I'm joking. Grow the fuck up. I'm joking, you fucking-